Vi trenger ikke å leke med noen. Jeg har deg, og du har meg. Vi skal aldri leke med noen andre. Æresord. Æresord. Ja, alt må jo ha en slutt. Men en slutt er faktisk også en ny begynnelse. Det ble en velskapt gutt. Kurten har blitt far! Jeg har blitt far! Juhu! Et nytt hjem, en helt ny lille Kurten. Og en helt ny katastrofe! Kurten! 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 Hvor er du? Beskrivelse av Kurten. Cirka så høy. 200-300 år. Og her er furu. Tenk at de tre torgjentene har tatt han. Nei, det er ikke noe dukke heller, altså. Kanskje politiet har satt Kurten i fengsel? Slipp meg fri, da. Jeg er en familiefar. Jeg må hjem og passe på lille Kurten. Savner du fanen din? Ja, Kurten er en slags pinne. Mer en rot. Kvist. Hvem? Når kommer fatteren hjem? Ja, når kommer mannen min hjem, da? Jeg vet ikke. Men når man leter etter noe, så finner man av og til noe helt annet. Blir du her helt alene? Er i farta! Her kom jeg! Det er jo ingen som er født uten familie, lillebror. Vi må finne mammaen til babyen. I knipe, fordi alle gode ting er tre. Det må du gjøre, lille venn. Vent litt. Au! Ikke suge på hånden min, vær så snill. Nå er det ikke morsomt lenger. Nå er det ikke gjør det.